Det som jeg har liksom tenkt på ofte at jeg helt vanvittig gira på alpinklatring. Jeg har tenkt mye på hvorfor, men jeg bare synes det dritartig. Så jeg er bare gira. Ja, man er fokusert, men også bare sånn, dette her kommer til å bli så gøy. Det går litt sånn historisk, ikke sant? Det her var top notch, kanskje frem til 90-tallet, ikke sant? Så var det og gjerne med bambuskaft. Den her er vel fra 91, den øksa her. 91-92. Det kostet jo seriøst med penger, husker jeg. Men da kom også det her at du kunne bytte bladene, ikke sant, til sånn isklatreblader. Så det fikk du her, og så etter hvert så var det litt grann krumning på skaftet, særlig på noen sånn Charlie Mauser-økser og sånn, kom det. Og så til nå da, hvor det her er en relativt moderne isøks, skruer da. Det er jo det de bruker når de skal sikre isen. De bruker det her. Når det er lite is, så bruker du liksom korte skruer, og hvis det er litt lengre is, da, så kan du bruke lengre skruer. Det startet, men her først så hadde du ikke fronttagger engang. Jeg sammenligner aggressiviteten på piggene, ikke sant? Dette er jo nærmest som en sånn isøks, ikke sant? Og med mottaker og greier da. Slår her, og så er det bang, bang med å holde på. Ja, det er det handler om i det programmet her, da, med gutta som holder på i akkurat den der miksklatringen, som er kanskje noe av det aller mest krevende da, som finnes innenfor klatresporten. Det er mye skarpt utstyr og potensial for fall, så ja, fordi det er utrolig komplekst, ikke sant, å holde på med. Nei, jeg vil begynne med det enkleste først da. Det er jo fryktelig kaldt. Du må ha så mange ferdigheter for å mestre her, ikke sant? Du må akseptere at ting er ubehagelig og skummel, og du er redd, ikke sant? Du må mestre det. Den som står og sikrer blir jo fryktelig kald. Så det er som en ting, og så er det det å vurdere fjellkvalitet. Hvor skal jeg prøve å komme meg opp? Hva er det som sitter fast, ikke sant? Hva er det som bare har frosset fast, og som kanskje løsner hvis jeg begynner å bikke på det her? Hvor godt sitter den her isen som jeg nå er i ferd med å hogge i? Og så når du da skal inn på klippet, da mister du all følelsen, ikke sant? For da har du et verktøy mellom deg og det du skal holde deg fast i. Så du prøver enten å kile, klemme fast og vri og vrenne sånn at det her sitter fast i en sprekk. Eller at du hekter det på en eller annen list, ikke sant? Og det er jo fryktelig spennende da. Og det å bli god til å gjenkjenne gode økseplasseringer, ok, dette her holder ikke, det er jo stor kunst. Ja, og så er det er jo atletiske greier de holder på med. Det er jo ikke akkurat flatt. Så det er utsatt. Du må rett og slett ha rikelig med mot for å få det til.
waterfallet og ta det. Ja, det var ikke så verst da. Nei, det var jævlig bra. Faen, det er kul rute, ass. Ja. Ja, Glenn heter jeg. Glenn Edvardsen. 33 år. Bor her i Volda og klatrer en del i fjellet. Det er kanskje tidens dårligste på mat, altså. Begynner å komme seg. Det er den det var. Det er den det var. Det blir mye godt. Det vil si. Jeg klatrer som regel med en makker. Det er liksom, det er tryggere og artigere å dele opplevelsen med en makker enn å gjøre det alene, synes jeg da. Han jeg klatret med nå, han heter Jon Henry. Vi har klatret litt sammen nå de siste årene. Jon Henry er en utrolig dyktig klatrer. Han har vært tidligere aktiv konkurranseklatrer og klatret veldig mye sport. Jeg heter Jon Henry Nilsen og har klatret sport i snart 20 år. Utrolig artig å ha med i fjellet. Han kan liksom bevege seg. Han har en utrolig god teknikk som skaper oppdrift selv i fjellet, selv om han ikke har gjort det så mye selv. Etablert i 2007, tror jeg det var. Det var 2 sånne proffe klatrere fra Tyskland som kom til Norge på en sånn turné og satt opp noen ruter. Det var vel Norges hardeste mixklatrerute den gangen der. Jeg vet ikke helt om det er det fortsatt. Det kan godt være. Det er en utfordring, og så er det trening til fjellet. Liksom de store rutene vi skal gjøre i fjellet da. Det blir spennende det her. I dag er det riggedag, så i dag blir det å bakse seg gjennom snøen her, komme seg på klatre opp en foss, dra med et par 100 meter tau, drill, bolter, utstyr. Så skal vi rappe ned, så det blir artig. Det blir veldig, veldig gøy. Ja, dette er bra. Nå er det jo, se på den deilige isen. Det er artig. Deilig, faktisk. Se liksom den ristlinja går fra istappen der, gjennom hele taket, og så går opp på isen der oppe igjen. Det er dagens prosjekt, som det er doable. Det er nærmeste vei til liksom toppen av den ruta vi skal jobbe på. Ja, det er egentlig bare å komme seg opp der, og så begynne å jobbe seg bortover. Ja, så nå skal gutta bare klatre det som er en vanlig tur for andre folk, da, bare for å komme seg rundt, egentlig. Ja. Det er ganske heftig. For det er helt klart, fint å gå rundt. Første etappen har gjort. Nå har det vært litt sånn snøbaksing for å komme seg videre her.
Nei, jeg tror ikke dette går. Skal jeg altså. Det blir en bust. Jeg fant sekvensen. Det er en sånn... Den er jævlig kjip å få. Ja. Du tar den lista jeg snakker om, den som bare blir dårligere og dårligere. Ja. Og så tørrer du øksa inni deg. Ja. Relativt dårlig drit du skal henge på, altså. Ja, det tror jeg. Jeg tror faktisk det lønner seg å ha litt skarpe blader. Ja, så får fyre opp litt og... Ja. Det er litt hakk her og... Ja. Ordner det til litt. Ja. Nei, da kommer vi tilbake for å krige en annen gang. Blir det senere i vinter da, når det passer en gang? Ja. Ja. Si det, når blir det? Februar-mars. Kan du si det med en hel setning også, at du liksom vet... Nei, vi får da komme tilbake og prøve i februar-mars da. Kanskje med nye sko. Det var fint. Prøv på det. Relativt moderne jern da. Og så finnes jo egne sånne spesialsko da. Jeg har jo det oppi her en plass. Det er ganske rått. Med flammer og greier da. Jeg tror den er fra den tida da den ruta ble gått, faktisk. Så var det mye snakk om den her. Denne hælpiggen, ikke sant? Er det lov å bruke hælpigg, ikke sant? For da kan du på en måte... Ja, du bruker den, så kan du nærmest liksom bare henge etter hæla og bare hvile og slappe av og liksom ta igjen pumpen. Det er jo litt slitsomt, denne sporten da. Så, ja, så det er en del som da i sånn ren protest sånn skar av dette her da, fordi det var for voldsomt. Men det her var liksom det ypperste av sånn konkurranseklatresko på midten av 2000 da. 2005-2006 så var det her liksom the shit. Lett og jævlig stiv. Dette er rått. Ja, det er jo veldig presist da. Det veier jo mindre. Kongen det der? Jaha. Åh, det er så kult det der. Ja, det er gøy. De veier i hvert fall halvparten av de jeg har på meg. Det må være bra. Det der skaper jo oppdrift. Ja. Men, det er bedre enn de andre. Det veier mindre. Kiloskoa. Og vekt har jo en del å si her, når det blir liksom så vass klatring da. Så liksom hvis du drar med deg en kilo ekstra, så blir det tungt da. Og så er det litt mer presise da. At det er på en måte det er litt mer sånn feeling liksom på fotarbeidet. Og så ser det jo jævlig fett ut da. Men liksom i virkelig bratta der så er det såpass hardt da, at du har liksom ikke rom for å somle rett og slett da. Du må liksom bare bam, rett på da. Så ja, det er det går i nå da. På en måte prøve å bare tuner inn best mulig. Det føles i hvert fall mye mer mulig enn sist. Ja, man har funnet nøkkelen. Så det er et spørsmål om man er i god nok form. Gå på. Fokus, du har dette her. Jeg er sikker på. Kom igjen! Bra. Yes! Kom igjen!
den. Nei! Jo. Ja. Altså. Jeg sa det. Ja. Det blir bare dårlig og dårlig. Ja. Kjipt, ass. Ja, det var fint. Er taket der fortsatt, eller? Ja. Det er det. Den er lavere. Du dro noe da, eller? Nei. Fy faen, det er mye dårligere. Ja. Nå har vi prøvd det skikkelig. Eller jeg har prøvd det skikkelig. Og det går jo. For at ja, håndverket er vanskelig. Ja. Egentlig. Så ting driver og popper og sånn. Da. Dårlig fjell som ryker. Og så er det hardt, da. Ja. Det er Det er det, altså. Det er kjipt. Så... Men denne gangen gikk det ikke. Kanskje neste år. Hvis vi gidder. Kanskje neste år. Hvis vi gidder. Kan jeg si om Glenn? Han er jo maskin, da. Det har han jo alltid vært, helt siden jeg ble kjent med han. Han er en kar som mange har hørt om. Han sier ingenting selv av hva han driver med. Eller i hvert fall veldig lite. Og så når man liksom kommer i prat med han, og man klarer å trekke ut noen historier, så skjønner man at han har drevet med fete ting, liksom. Nei, vi har jo et sånt ønske om å på en måte etablere nye ruter, da. Litt på grunn av den utfordringen det gir. Fra liksom, du kanskje ser en linje, da. Det starter jo alltid med det at man ser en estetisk flott linje i fjellet, så man tenker sånn, åh, den hadde vært kult å prøve å klatre. Det er en risiko å klatre ruter for første gang. Det er jo nettopp på grunn av at du klatrer jo inn i det ukjente. Du vet jo ikke hvor vanskelig klatringen blir, om du får sikra, og hvordan eventuelt returen er da, fra det. Så det er en helt sånn klar psykisk aspekt da, ved førstebestigningen i fjellet. Du må liksom ha huet med deg. Du må være klar på hva som er skummelt, og hva som er farlig. For det er ganske stor forskjell på det, mener jeg da. Nå er vi jo kommet her, akkurat i første lyset. Det er jo ikke så kaldt som vi hadde kanskje forventet. Nei. Klippet her er jo potensialet for å bli liksom en superklassiker på vinterklatring. Og for så vidt sammenklatring. Jeg tror det kan være masse potensial for bratt, fin, fast klatring her på sommeren nå da. Ja. Du er good, og jeg er good, bra. Det er det. Helt ukjent. Så du står egentlig på veien eller på bakken og finner en linje som ser ut som kan gå. Og så prøver du. Jon Henry startet på første tavlengde. Og det var liksom, det var rett rett på bratt klatring, hvor det er et sånn perfekt riss på høyre side av dedre, hvor vi får satt øksene og på en måte får satt gode sikringer. Så drar linja seg litt inn i dette dedren, det ble litt mer kompakt. Og så med en gang det er et lite slør av snø da, så gjør det ting veldig mye vanskeligere. Og Jon Henry klatret da en 45 meters taulengde, tenker jeg. Satt en god standplass, og så sikret meg opp da. Og jeg nøyt jo bare klatringen. Det var jo helt utrolig flott, vedvarende klatring. Klatrer! Første terningen, og jeg tror det er den hardeste. Så
Får vi se hva det bringer oppover. Nice. Det her, ja. Det er takoverheng og sånn, ja. Ja. Andre taulengde, den er det jeg som får æren av å gå løs på. Den følger fortsatt denne DD-formasjonen, hvor det er 2 sånne takoverheng i dette DD-ret som vi må gjennom. Da. Ikke fall på is, det er liksom regel nummer 1 og 2. Det er sjelden det er så sammenhengende bratt at du ikke faller på noe. Og når du faller, og i hvert fall hvis du faller langt, så er det fullt mulig å sette stegeren og økser i ting det ikke skal være stegeren og økser. Jeg føler selv jeg har god kontroll, da. Men så glepper beina, og så får jeg et fall da, der. Men det var helt uproblematisk, det er sånt som skjer. Og heldigvis var det godt sikret, så da var det bare å gyve løs igjen, og så gikk det på andre runde. Da fikk liksom beina tak da. Kom inn på isen, og så klatret isen opp på en god hylle, og så hadde vi standplass der. Tredje taulengde, da er vi inne i et mer sånn der kaminsystem. Det er enda liksom større DD-formasjon. Så Jon Henry går på det. Veldig kul klatring, litt sånn store flytt og liksom må bare gå på da. Alltid litt sånn skummelt liksom når du ikke ser hva som er over når du committer. Og så bare, ja ok, men hvis jeg moser rundt kanten, da er det bare å prøve. Mose og is er mye det samme, så hvis mose er god, så henger du liksom. Bratt terrengde. Oppfitt terrengde nesten. Så får vi se, kanskje vi når ishylla. Spennende å se. På standplass igjen, og så går jeg da en litt lettere, men fortsatt veldig fin taulengde opp til den der gode store hylla som er midt i veggen. Da. Bare isen igjen da. Nå er det bare Opp snøhylla. opp snøhylla og ut på isen. Vi er jo toppet i mørket da, som vanlig. Da er vi på isen. Kule isformasjon oppe her.
Se alpinklatrebukka i... Det er toppen, da. 9 timer tok det. Det var ikke så gærent det. Det var ikke det. Nei.